Velkommen til Adresse. Vi samles igjen for å mene noe om musikk, antrekk og dans i årets Eurovision Song Contest. Og dette er jo litt som et VM-studio faktisk, hvor vi studerer spillestilen til våre motstandere og spår resultatet. Og vi har selvsagt også med oss et panel med relevant kompetanse. Vi har med oss Kevin, Ingeborg og kompanirekrutt 81 Olav. Og så til kveldens gjest, en mann med sans for både show og musikk, komiker Magnus Devold! Det er så gøy at du liker denne konkurransen her. Ja, tenk det. Hvem hadde trodd? Ja. Men det gjør jeg altså. Jeg vet! Ja. Jeg ble så glad da jeg skjønte engasjementet ditt for dette konseptet. Men når er det startet? Hva er det første du husker? Det aller første jeg husker er den intromelodien som jeg var veldig glad i som barn. Ja. Men det første liksom hele Eurovision jeg husker er 96 på hjemmebane i Oslo Spektrum, da Ingvild Bryn og Morten Harket hadde en sånn, det var grafikk som var så nymotens at jeg satt helt fjettret i stolen. På norsk jord skjedde dette? På norsk jord skjedde det, og det må folk gå inn i arkivet og se på, altså, fordi det var helt utrolig. Det var et slags sånn der virtual reality, og det var fortsatt 96, så det ser jo ikke så bra ut nå lenger. Men da, det var liksom grafikk som kom inn, og studio sånn som det raste sammen, og det var helt enormt. Men hva synes du er gøyest å følge med på når du for eksempel da sitter og ser på en finale? Jeg er jo veldig glad i ting som går gærent. Ja, det er det som sitter igjen sterkest hos meg, dessverre. Men det er jo ofte det man husker best, da. Det er når det går skeis. Stig van Eyck får lydproblemer i 99, og jeg var så sikker på at vi skulle vinne, og så får han for høy lyd inn i øret, og synger surt, og vi roter det til. Og de greiene der, det er det som har gjort sterkest inntrykk. Ja, vi håper at egentlig noe går litt skeis i dag, da. Ja, det må du skal få deg et øyeblikk. Ja. Tenker du på med meg i studio nå, eller? Ja, altså, det er gode muligheter, tenker jeg. Ja, alt vi er åpne for det. Ja. Dere skal jo bedømme låtene, men ikke alene, for vi har med oss et nytt lag i folkejuryen også, som skal være med og si sin mening underveis. Vi har med oss i kveld Jannicke, 33 år og apotektekniker fra Trondheim. Og så har vi Melvin, 18 år og student fra Oslo. Og glitrende Cecilie, 63 år og eiendomsmegler, også fra Oslo. Og som alltid fast leder av folkejuryen, Jim er også med. Kjører rolig markering av program 4 på toppen der. Ja, litt viktig å ta det litt ned sånn midten av sesongen. Roe seg litt ned før finalen. Roe seg litt ned. Nei da, når Ingeborg Heldal sier hun har en hatt som hun tenker skal passe, da sier man ikke nei. Du ser fantastisk ut, Jim. Takk. Ja. For å forklare det til deg som er i Kompani Lauritzen-verden, ikke sant? Ja. Dette er vår Beret. Vi må høre med folkejuryen. Jannicke, for å få litt følelsen av hvor du står musikalsk. Har du noen sånn favorittsjanger eller låter? Jeg liker jo låter med tempo, Ja. Og de som er litt rar og sær, som gjerne ikke er i toppsjiktet. Det jeg synes er fantastisk nå, da, er jo at resten av Europa har kommet litt etter, med tanke på Karia og Baby Lasagna og sånn, som da er mine favorittlåter. At de også da liker seg resten av Europa også. Men er det noen du har problemer med i denne konkurransen? Jeg liker jo ikke Sverige. Prinsipielt. Uansett hva de sender, på en måte? Ja, altså, i fjor var jo et unntak, absolutt. Men de får jo toppscore av juryen uansett hva de sender, så det blir litt sånn for polert og perfekt for min del, da. Ja. Nå slipper du unna Sverige i akkurat dette programmet, så du Den er har fått grei. trygg grunn enn så lenge, men det er mye annet rart her, da. Og så har vi Melvin. Forklar liksom, hvordan startet Eurovision-entusiasmen for din del? Når jeg var liten så pleide jeg og familien min å se på det sammen. Enten det var bare oss, eller om det var med familievenner eller andre venner. Og så ble det en slags tradisjon da, hvor vi hvert år pleide å se det sammen. Og her er jeg nå, da. Så, ja. Men har du venner og sånn du ser det sammen med nå, eller er du i et Eurovision-miljø, på en måte? Altså, jeg ser det med mamma og pappa, men nei, jeg snakker ikke så mye med vennene mine om det. Så de vet ikke at du er her? Nei. Sant?
Men hvis de ikke er interessert, så ser de kanskje ikke på, så de får aldri vite at du har vært her heller, antageligvis. Det vet jeg ikke. Det kan bli en sånn nydelig solskinnshistorie. Sånn, du også? Du også? Ja, for da sjekker du om de er interessert, da, hvis de ser på det. Ja, kanskje. Cecilie, altså, hvor langt tilbake skal vi i tid før du har liksom ditt første Eurovision-øyeblikk? Hva husker du? Altså, det er sort-hvitt-TV. Så langt tilbake, men jeg må jo si når Norge har vunnet, så har det vært så utrolig kult. Og da Bobby Sox vant i 85, var det vel, det tok av. Jeg vet hva, jeg er stor fan. Jeg synes det er dritgøy å kommentere og se på og lytte og høre. Ja, og hva syns kollegaene dine i eiendomsbransjen om at du nå skal synse om Eurovision-låter på TV? Ja, ikke sant? Nei, det er jeg Det er ikke veldig mange som vet jeg er her. Det er så gøy at alle er her i et sånt hemmelig liv. Undercover. Ja. Ja, de får se tidsnok. Vi skal ta en liten titt nå på de landene dere skal bedømme i kveld. Og som dere ser, dette er en skikkelig tvistpose, også musikalsk. Og da tenker jeg vi bare starter øverst på lista. Setter i gang med banansjokoladen først som sist, og i år heter denne sjokoladen Romania. De er tilbake i Eurovision etter 2 års fravær med en låt som heter Choke Me. Og her har det kommet en del klager, da, for mange mener at de romantiserer seksualisert kvelning, som er jo knallfarlig, noen ganger også dødelig. Men det er altså ikke det som er budskapet ifølge vokalist Alexandra, for dette her er en sang om press og stresshåndtering, og om å kvele seg selv med negative tanker. Så da forholder vi oss bare til det. Her er Choke Me og Romania. Phantom, you feel like a phantom. Why do you wanna take me? It's hard to breathe in. Do you feel me? Do what I say and don't you ever betray me. You want me to obey me, are you not? All I need is your love. I want it to choke me, choke me, choke me. But for you to control, I want it to choke me, choke me, choke me. Love me, be my losing star. All I need is your love. I want it to choke me, choke me, choke me. Det var Romania som fikk åpne sendingen, og Kevin Choke Me. Ja. Er du på første rad når Alexandra og gjengen bjuder opp til konsert? Jeg er nok ikke på noen rad der. Jeg vet ikke helt hvor jeg skal begynne nesten. Jeg synes nesten det mest underholdende med dette nummeret for meg er å vente på når hun velger å si choke me, og når hun orker å uttale K-en choke. For det virker som hun bare tenker sånn, jeg orker ikke si K-en hver gang, så jeg sier choke me, de skjønner hva jeg mener. We really don't. Ja. Eller som hun ville sagt, we really don't. Ja, for det blir litt slapt der, ja. Det er så slapt. Men når folk kritiserer dette med choking, så er det jo ikke dumt at det høres ut som I want you to show me. Vis meg ting, da. Nei, jeg tror det er helt kalkulert fra hennes side å utelate K-en noen steder. Men Kevin, vi er jo kanskje ikke overraskende uenige om dette bidraget. Fordi
Jeg kan like litt god rumensk stresshåndtering av dette kaliberet her, altså. Jeg tror at dette her kan bli en skikkelig farlig konkurrent i Wien. Velkommen tilbake, Romania. Ja, det er ganske koko, det er tidvis litt spekulativt, men det er fader meg ganske kult, altså. Hun er så rå, de har så bra vokalist, og jeg ber til noen høyere makter om at det vi ser her, det blir like bra live i Wien, for hun synger så utrolig kult. Nei, vet du hva? Jeg tror det her blir en såkalt dark horse. Dark whore. Men nå har det seg sånn at det er faktisk en i panelet her som har vært i Romania, og det er deg, Magnus. Det er lille meg. Ja, er dette et Romania du kjenner igjen? Ja, her var det jo veldig mørkt og trist, på en måte. Ja. Og det kjenner jeg jo litt igjen fra Romania. Det er jo et av de gråeste landene og byene. Bucuresti, de har laget et slags... De har modellert under Ceausescus, diktatorens tid der, lagde de som en gate som skulle se ut som Romanias Champs-Élysées. Og det er altså det tristeste Champs-Élysées i Europa. Men jeg synes hun høres jo ut som en illsint utgave av kompanirekrutt Mele. Ja. Alessandra Mele fra et par år tilbake i norske Eurovision. Ja. Hun har de der falsettene, og hun synger jo bra. Men Det er masse kraft der. Hun synger veldig bra. Ja. Men jeg håper jo denne låta her kommer sent i programmet, sånn at det blir plausibel for meg å si til barna mine, nå må dere pusse tenner. Ja, for Dere har 3 minutter på å pusse tenner nå, for jeg vil ikke at de skal se dette her. Nei, altså, Men det er ikke noe seksuelt i dette. Nei, men det handler jo om stresshåndtering. Nei, vet du hva? vet du Jo, hva? det var det. Tilfeldigvis så er stresshåndtering for henne at noen kommer og kveler henne. Det er Sånn må du si det til Sånn er ungene dine. De må utsettes for det virkelige Ja. verden, de også. Og da tenker jeg vi bare går i gang med poengene. Kan ikke du ikke bare få siste ord, men også første ut med poeng, da? Ja, jeg kan begynne. Det er en 4 fra meg. Ja. Jeg trekker opp fordi jeg er livredd av meg. 4. 10 poeng. Dette er jo helt en av dine favoritter, ja, kan vi si da. Ja. Magnus, hva gir du til Romania i år? Jeg slår til med en 7. Ja, Ja. jeg likte dette halvgodt, du. Jeg likte det halvgodt. Ja. Og da skal vi plusse på poengene fra folkejuryen. Var dette noe for deg, Jannicke? Det var vel litt vel aggressivt, eller? Jeg satt ganske anspent under hele bidraget, og føler vel egentlig at jeg ble kjeftet på av en heks med mikrofon. Jeg håper jo virkelig ikke at hun kommer etter meg med den poengsummen her, da, men 4. Det har vært 4 her også, så da blir det i hvert fall en gjeng som blir tatt samtidig. Melvin, hva tenker du om Romania i år? For det første, jeg er veldig glad i rock, og jeg liker når det er energi, og det er mye som skjer, men med den her så falt det litt ned når hun skulle begynne å synge opera, og begynne å skrike sånn. Så nei, det blir en 4 for meg. Ja, det er 4. Og Cecilie, du har jo sittet og opplevd dette du også. Ja, og jeg må jo si at hadde min sønn kommet hjem med henne, så hadde jeg daua. Innskutt bisetning. Det kuleste var jo skulderputen hennes, da. Ja, for det estetiske, det likte du. De likte jeg. Apropos estetikk, Jim. Ja. Ja, jeg er kanskje ikke nødt til å si noe om hva hun har på seg, men jeg kan si noe om låta. Og jeg er veldig glad for at Romania er tilbake, fordi de sender alltid noe med identitet og som man kan mene noe om og mene sterkt om. Jeg liker stemmen hennes, og som du sa så fint, Marte, hun leverer godt vokalt, så vi skal passe oss for denne. Jeg synes bare at den vil for mye, og så bikker det litt over når det går over disse høye tonene. Midt på 3. Ja, en 6er. Og med 6eren fra Jim der, så blir det 41 poeng til Romania.
Og fra kveling i Romania så skal vi videre til hamsterhjulet i Armenia og Simon. For han ønsker nemlig å inspirere folk til å bryte ut av et kjedelig og repetitivt hverdagsliv. Og det å liksom tørre å hoppe ut av rutinelivet og leve litt friere. Og på låtskriversiden her så finner vi også Rosa Linn, som fikk en stor hit med Snap i 2022, som det også er referanser til i videoen. Så får vi se da om dette inspirerer dere til å si opp de trygge og veldig snorkete jobbene dere har. Her er Simon for Armenia. Familiar faces, copy paste my dates. One last round of kissing the ground, and then I'll be gone for good. Follow my rumba, let's go. Delete my number, burn the phone. I'm not a machine, just not gonna rage in the rage as a cage with a badge on. No, can't take no more, I'm down for sure, yeah. I'm not robot, just play the part and losing my heart. I'm falling apart, so watch me go. Steal the show like a pro, yeah. This video could have been an email. Free coffee won't keep me here, man. Can't do this anymore, already at the door. Follow my rumba, let's go. Rock this, rock this. You ole, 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 fa. Follow my rumba. You ole, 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 fa. Follow my rumba. Ja, da var han ferdig. Paloma rumba, eller duedans, som det betyr oversatt. Var det noen som fikk lyst til å bryte rutinene etter dette, Magnus? Hva fikk du lyst til, egentlig? Når du det er vanskelig. Det er vel eneste funksjonen denne låta her er vel på treningssenter, føler jeg. Ja, spinningtime. Fullt av en sånn hissig PT eller en eller annen sånn, ja, en sånn dame med mikrofon og sykkel som står og skriker. Men ikke en helt vanlig dag på jobben var det første jeg noterte. Det var mye... Men også hvor lite gæren han egentlig er. Ja, det er noe han står bare og se, jeg driver og printer masse ting, jeg! Har post-it-lapper over hele meg. Det er så veldig sånn... Jeg synes ikke han er gæren nok. Kanskje det blir det på sceneshowet, og da kan det jo bli gøy. Hvis det blir skikkelig crazy på sceneshow, men han kan jo ikke ha med alle de folka. Jeg synes det var litt artig å klistre litt post-its på. Det er liksom man kødder på kontoret. Ja, det er kødd på kontoret. Kevin? Ja, det er vanskelig dette nummeret, bidraget, synes jeg. Hva sliter du med? Det er ikke så mye jeg ikke sliter med, på en måte. Jeg blir ikke provosert, men jeg blir ikke noen ting. Nei. Jeg er helt flat på dette nummeret. Det gir meg ikke noe vokalt, det gir meg ikke noe melodisk interessant, det gir meg ikke noe tematisk som jeg synes kommer frem. Om man hadde et budskap. Paloma rumba, let's go, hva er det du ikke... Ja, for det er ikke humorlåt heller. Nei, i hvert fall ikke min humor, det. Men det er sikkert noen som synes det er hilarious med post-it-lapper som flyter rundt. Ikke se på meg. Se på meg. Men det er jo også fantastisk. Altså, det er jo link til Rosa Linn som har skrevet låta, ikke sant? Og hennes nummer i 2022. Og da ler jeg jo. Og da ler du. Men pleier ikke Armenia ofte å sende sånn veldig svulstige ballader? Ikke alltid. Hæ? De er ganske koko. Det er jo det som er litt gøy med Armenia, at man vet jo aldri... Og Rosa Linn var jo, som er en av de som har gjort det best i Eurovision gjennom tidene, var jo en singer-songwriter, ung artist som ikke har etablert seg. Nedtona låt som hørtes lite armensk ut. Det her er det jo masse armenske elementer, altså i musikken, ikke i estetikken kanskje, men jeg gir det en 5, jeg. Ja. Magnus? Altså gøy video, men låta synes jeg var tynn suppe, så jeg gir den en 3. Ja. Kevin? 2.
Det blir 3 fra meg også. Ja, det var lavt, men alt kan jo skje når vi nå skal høre med folkejuryen. Jannicke? Jeg har jo egentlig tenkt at jeg har blitt sånn stresset av den låta her. Og jeg er ikke riktig person til å si det, for en av mine favorittbidrag gjennom tidene er jo Shum for Ukraina 2021. Og den kan man jo også bli stresset av. Men den har vokst litt på meg, men jeg gir den likevel ikke mer enn 5, altså. Ja, 5 fra Jannicke. Melvin, hva synes du om Armenias bidrag i år? For meg så liker jeg egentlig dette ganske, men samtidig så er det bare den biten i refrenget som det er det eneste jeg liker, siden det føles som det blir litt for mye og litt for rart, og jeg følte liksom at jeg ikke hang med i sangen på en måte. Så nei, jeg kan ikke gi det mer enn en 5. Nei da, 5. Og så Cecilie. Jeg synes det var dritbra, jeg. Dette er en dag på jobben min. Jeg har ofte litt post-it-lapper jeg pleier å beholde jakka på, men jeg synes dette svingte, fikk skikkelig action, og jeg har gitt 8. Ja, gøy! Og det er alltid deilig å få litt nye stemmer inn i det. Jim? Ja, jeg synes også den har noen elementer her som jeg liker, og det er litt sånn etnisk blandet inn der, og refrenget synes jeg er ganske fengende. Den er veldig hektisk, men det er ting jeg liker her, og så ble jeg litt sånn smittet av den energien som var ved siden av meg underveis her, så jeg hevner på 7. Ja, takk. Og sammenlagt så blir det da 38 poeng til Armenia. Ja, og da setter vi kursen mot Australia. De kom seg jo ikke til finalen i fjor, så nå lader de virkelig kanonene og sender en av sine største artister inn i konkurransen. Delta Goodrem har holdt på siden tidlig 2000-tall og er en skikkelig ringrev i bransjen, både som artist og som skuespiller. Hun har også vært dommer i The Voice i 8 sesonger, men nå er det altså dommeren selv som skal dømmes. Nå blir det spennende å se om vår tunge fagjury her snur stolene underveis. Til dette, her er Australia og Eclipse. Shadows in the moonlight, dancing with the sun. Planets are aligning to love as one, and it won't be long till the morning comes in a sky full of stars. Though our lives were above, we've only just begun. Ja, det er en erfaren musiker som Australia nå har fraktet ut i sanddynene, altså selveste Delta Goodrem, som var i gang her, Ingeborg. Hun var i gang. Ja. Det var hun. Vet du hva? Det er veldig rart, synes jeg, når store globale superstjerner skal inn i Eurovision. Det er litt som om det kommer over de sanddynene hun står i, så kommer det en flokk med villhester, og det er sånne stutte, små, hårete ponnier som kommer over, og så er det plutselig en hvit araber midt blant de, og så blir det litt sånn, herregud, hva er det for noe? Og så er det veldig fint, men så er det også litt feil. Det bryter på en eller annen måte min kontrakt med Eurovision. Jeg syns store stjerner kan bli litt malplasserte, da. Og når det er sagt, så synger hun kjempefint. Det er en
ufattelig god poplåt som super velprodusert. Det en vidunderlig modellering mot slutten, men det blir på en eller annen måte sånn, jeg får den følelsen av da Kelly Clarkson blir slått av Kurt Nielsen i Idol, at det blir sånn For hun kommer jo ikke til å vinne det her. Han blir hun litt helt sikker på at hun kommer til å vinne. Og det litt ubehagelig på en eller annen måte. Ja, jeg henger meg egentlig på det du sier, Ingeborg. Ikke sant? Det veldig lite å utsette på Delta Goodrum. Ja. Jeg husker jo henne fra jeg var russ. Liksom, da var hun, og hun var jo på en måte på vei til å bli... Da var hun en liten stutt ponni. Ja, og så hadde hun vel 2 hits, tror jeg, og var på vei til å bli global superstjerne, og ble aldri det. Nei. Så hun jo en proff til fingerspissene, men det blir noe sånn polert og litt generisk. Låta tar meg aldri, liksom, jeg blir ikke engasjert av det. Nei, skal du få noe motstand her da? Altså, for det første, jeg elsker navnet. Høres ut som en sørstatsherre. Delta Goodrum. Ja. Jeg setter veldig stor pris på det. Og jeg liker låta kjempegodt. Jeg synes det en ufattelig god låt. Jeg vil gitt den toppscore hvis det hadde vært på et språk jeg ikke skjønner. Fordi dette her den svakeste teksten jeg noensinne har hørt. Det morsmålet ditt, og du starter med Sun, Stars, Align, bla bla. Nei, det Aserbajdsjan som skal skrive sånn engelsk. Det ikke Australia. Nei. Og det provoserer meg egentlig, at det ingen voksne hjemme. Og det må jo være noen, og fordi det en fantastisk låt. Hun synger utrolig bra, og piano kommer til å klikke liksom, det crescendo og klimaks i massevis. Men så det den teksten, og den kan jeg klare å glemme. Så det går fint. Ja, for låta såpass sterk. Ja, låta såpass sterk. Men du, da merker teksten her, det jo sol og måne og formørkelser og eklips. Jeg husker ingenting av Det den sangen When i det hele tatt. When We Eclipse. Og jeg skjønner ikke. Dette noe av det kjedeligste jeg har hørt. Jeg har allerede glemt alt. Jeg har glemt hun og hvem hun og hvordan hun ser ut. Og jeg synes det dritkjedelig. Jeg har ikke noe mer å si, for jeg husker det ikke. Og den ligger ganske høyt på oddsen, vet du. Ja, det forferdelig trist. Ja. Så blir det spennende å se da, på selve kvelden om folk enig med deg, eller... Team Delta her. Hun synger jo liksom fint, det så kjedelig fint. Ja. Men gi noe lave poeng da. Ja, jeg kommer til å gjøre det. Ja, gjør det. Ja, skal jeg gjøre det? Ja. 2. Ja, vel. Ja. Ingeborg. 7. Ja. Stefan. Ja. Du snakker ikke samme språk her. Nei. Kevin. 6. Jeg allerede i ferd med å skrive om teksten i hodet, og gir den en 10. Oi! Ja, jeg synes den såpass bra melodi og verden. Det variert herfra. Hvilket team du på her, Jannicke? Det jo en klisjé. Det jo modulering, og det vindmaskin, og det jo irriterende perfekt. Så egentlig det jo litt sånn Sverige-preg over det. Så derfor så ble jeg veldig overrasket over meg selv at jeg gir 10. Nei, oi, du begynner å like både Sverige og Australia. Ja, veldig bra. Følte du noe her, Melvin? Nei, jeg synes dette ble fort veldig kjedelig for meg. Hun synger veldig fint da, men nei, det ble litt for kjedelig for meg. Så det... Ja, 4. Cecilie, kunne dette vært på spillelista di? Ja, altså, hun var jo så pen. Og så var det så pene omgivelser, og så var hun så pen på håret, og så lurte jeg på om hun kanskje skulle miste den kjolen, eller andre ting skulle skje. Det gjorde jo ikke det. Men altså, jeg tenker ratata, kjører en 8 her. Deilig ja-menneske nå, Cecilie. Jim? Ja, altså, vi sitter jo her i disse programmene og sier hva ønsker vi oss? Vi ønsker oss modulering, vi ønsker oss en god vokal, vi ønsker oss et godt produsert bidrag. Her får vi det, alt sammen. Og så blir det da samlet sett nesten for perfekt. Men at denne topp 5 i Eurovision, definitivt. Og en 10. Og sammenlagt så blir det da 57 poeng til Australia.
Og nå, Portugal er alltid spennende i denne konkurransen, for de kjører nådesløst på med sin egen stil, og det gjør de også i år. For nå skal dere få møte en vokalgruppe, Bandidos do Cante, som er inspirert av en tradisjonell portugisisk sangstil, hvor stemmene da er hovedinstrumentet. Og dette her er 5 menn som egentlig bare var venner, helt til de en kveld rundt middagsbordet begynte å synge sammen. Og de begynte å synge, og så bestemte de seg for å danne en trupp, og nå skal de til Eurovision med en nær låt om hjem, tapt kjærlighet og lengsel. Her er Portugal. Meu amor, se hoje for à noitinha ao meu jardim, por lá encontrarei rosas, fazem-me lembrar de ti. Não há pressa de onde eu sou, não há preço, presta calma. Se falhei, paguei em dor, sobrou pouco, quase nada. Só as roupas eu não reguei e o jardim virou saudade. Meu amor, se hoje for à noitinha ao meu jardim, és a rosa mais bonita que brotou ao sul do terra. Fazem-me lembrar de ti, com saudade do teu beijo. És a rosa mais bonita que brotou no Alentejo. En rose der på slutten som symboliserer blomsten og røtter, og der var det 5 portugisere med hjemlengsel. Traff dette deg, Olav? Altså, I en tid med så mye toksisk maskulinitet, så trenger vi dette her. Fordi dette her er jeg vet ikke, det er noe av det søteste jeg har sett på lenge. Og jeg har bare hørt denne låta på bussen, og så ser jeg videoen, og det er bare, jeg kan jo være med på dette. Altså, det er sånn jeg ville sett ut hvis jeg hadde stått på scenen. Stått der, hvor skal jeg ha hånda? Jeg vet ikke. Han ene ser litt ned på foten til han andre for å se om han står riktig. Og de synger bare av hjertens lyst, og de har fått noe kryss på gulvet som skal følge etter, og en skal gi rose. De spiste raclette for 5 uker siden, og nå står de der. Det er helt nydelig. Og så kommer den dama inn som ingen av dem har sjans på, men hun står der og spiller nydelig fiolin, som er ganske fint, egentlig. Det er det. Og så er det den portugisiske Marcus Nebius som kommer og avslutter med en blomst. Jeg blir mer og mer glad i den låta her. Jeg vil se, og jeg har lyst til å gi hele gjengen en klem. Jeg tror de vil ha en klem. Ja, de trenger det, og det er jo en veldig nær tekst her, og også formidlingsmessig. Men tenk at noen som begynte som et nachspiel, så begynner man bare å synge. Det er det mange som gjør på nachspiel, og så ender man opp i Eurovision. Det er jo... Tenk, kanskje om et år så sitter vi 5 i studio. Og følger noen kryss og ruter, og... Ja, dette er jeg synes jeg er helt enig med Ola. Det er helt nydelig å se på. Jeg er så glad for hver gang de landene som på en måte kommer inn og gjør sin greie og sitt land og sin folkemusikk. Hvis jeg hadde vært på liksom en konsert med dette, så hadde jeg sikkert sovnet. Men det å få den låta her inn i den miksen med alt det Choke Me og alle de greiene der, det er helt perfekt. Så jeg kunne ikke blitt mer fornøyd med de søte, usikre mennene. Og etter Australia, som mange mente var liksom for polert og for bra og flinkt. Og de er jo kjempegode her også, men det er jo en genuin opptreden. Vet du hva? Jeg har så mye godt å si. Hjertet mitt svulmer i kroppen, fordi verden er jo et grusomt sted å være i noen ganger. Og se på nyhetene så blir jeg helt matt og tenker nå må det stoppe. Dette er akkurat det vi trenger i 2026, og jeg har jo
hele livet mitt hatt en forkjærlighet for gubber. Og gubber er ikke aldersbetinget, det betyr ikke gammel, men det er liksom at du er gubbete. For meg er det noe trygt, nydelig, og kan også være veldig tiltrekkende. Og her får jeg altså servert på sølvfat 5 nydelige portugisiske gubber som synger, og de er så skjønne at jeg blir fylt av kjærlighet. Vil du ha en fjær? Ja, takk. Der fikk du symbolet på at du nå er innvidd i gjengen. Endelig. Der det. Adresserekrutt. Jeg bare lurer på, Marte, du har jo kontakt med produsentrommet, om vi skulle ringt noen, for jeg tror alle her er i psykose. Jeg kjenner meg så grusomt av dette nummeret! Så du dem ikke? Jeg kjeder meg! Altså, det er litt ålreit når de synger alle sammen, men at noen av de skal synge alene er litt hårreisende. Men det er jo ikke musikk for Jeg skjønner at det er hyggelig at alle får tralla litt hver for seg, men dette er... Altså, hvis dette holder, så må jo alle i Norge melde seg på! Jeg blir jo enig når du sier det på den måten. Altså, det er liksom umulig å ikke rive litt. Dette... Du kan ikke alltid være enig med siste taler, Olav. Nei, Det går ikke. Nå må du stå i gubbekose. Jeg husker hva du sa helt først. Ja, kan jeg få starte med å gi poeng? Ja. Vet du hva? Jeg bare tøffer meg i den røde jakken her. Sånn her det er en nyfrisert sveis, det er ikke meg. Jeg er en av dem. Det er jeg. Ja. Helt dyperst inne i hjertet mitt. Dette er min vennegjeng. Ja. 10 poeng. Åh, nydelig. Ja, ble du påvirket av Olav nå, kanskje tilbake? 1 poeng fra meg. Okay. 10-1. Nei, jeg er med gjengen til Olav, jeg. Jeg er gift med en av de. Og stolt av det. Jeg synes det er deilig. Han er helt vidunderlig, og det er 10 poeng, ja. Men bare så det er sagt, jeg synes det er ingenting i veien med mennene. Du sier du er gift med en av de, det er jo helt nydelig. Jeg jo kunne vært gift med en av de, men jeg hadde jo sagt nei hvis de spurte om å melde seg på Melodi Grand Prix. Ja, det er greit å få klargjort. Ja. Men å leve med de er sikkert fint. De er jo sikkert kjempeskjønne å leve med det. Lager god middag, Ja. helt sikker på at det er god pasta. Slenger opp i noe kjøttdeig som jeg liker. Ja da. Men ikke syng til meg. Magnus? Jeg synes det er helt perfekt, det. Jeg gir 12. Ener og toller på samme runde. Det er akkurat sånn vi liker det, Jannicke. Ble du mør her? La oss si det sånn at Portugal har vært min faste dopause i alle de år. Jeg prøver jo ikke å sovne jeg også, sånn som Kevin er helt enig. De synger jo om hage og roser og sånne ting, men jeg får altså mer følelsen av en vissen potteplante her. Så de får 1 poeng, og det er bare fordi at det ikke går an å gi 0. Sagt, ja. Ok, vi hører med deg, Melvin. Altså, det her er ikke Eurovision, mener jeg. Eurovision burde jo ha pyro, det burde jo ha noe med fest, lys. Det her er jo ikke dans engang, det er jo ingenting. Man ser en hage i bakgrunnen, liksom, det er ikke noe jeg har lyst til å se på. Altså, jeg gir poeng for at de har fine klær på, så... Nei, det blir 1 poeng for meg. Ja, okay. 1 poeng for klærne. Ja, er dette en sjanger for deg da, Cecilie? Ja, jeg synes den var ganske fin, jeg. Jeg synes jo at Alexander Rybak-alibiet, når hun kom ut, da ble hun enda finere. Ja. Men det var liksom litt kjedelig. Så jeg... Ja, litt fin og litt kjedelig. Midt på treet der. En 6er. Jim, hva sitter du igjen med? Jo, nå skal jeg ta dere med litt inn på privaten her. Det er sånn at jeg dater litt nå. Og så en morgen så ble denne låten spilt mens jeg fremdeles lå i sengen. Og så ble det laget en hyggelig frokost til meg, og jeg kommer ut i stuen, og der er det satt opp en rose, og denne låten spilles i bakgrunnen. Så den betyr litt, den her, fordi den er så sober og deilig. Den bare svever av, myk og hjertevarm, og jeg ble jo sjarmert, selvfølgelig. Det har blitt deres låt, dette her. Det har blitt litt sånn at vi hører på Portugal sammen. 12 poeng! Altså, og med tolleren til Jim der, så landet faktisk Portugal på 53 poeng. Takk det.
av det beste vi vet, det musikalske comeback. Altså popgrupper som har lagt opp, men så plutselig så kommer de på at vi har mer på hjertet. Og det får vi fra Estland i år. Vanilla Ninja nemlig tilbake. De deltok for Sveits i 2005, og hadde en stor karriere på starten av 2000-tallet, før de la opp. Men så merket de da at interessen for sjangeren begynte å komme litt tilbake, og da var det bare å samle jentene igjen da, og kjøre på med ny runde. Og jeg må si, det viser selvtillit allerede i titelen. Her Too Epic to be True. Dette Estland. Too epic to be true, but here I am with you. The spark between us wrote the plot for us. Too epic to be true. To be true fra Estland. Du enig i den påstanden, Magnus? Ikke too epic to be true, så Ja, det sterke ord. Det veldig sterke ord, ja, som man skal passe seg for å bruke. Portugal kanskje var det. Men jeg fikk litt sånn verdens eldste UKM-jenter-følelse. Ja, det bandet der står og spiller, og man vet ikke helt om de spiller selv og alt, men en helt sånn det sikkert en sånn helt grei låt å ha på i bilen hvis du på en sånn baltisk roadtrip og liksom suser motorveien. Ja. Litt sånn følelse fikk jeg. Og så begynner noen å prate på radioen igjen, og så har du glemt den litt. Altså, jeg synes kona mi, vi satt så på dette her, og hun sier det veldig fint sånn her, dette skal være sånn girl power, og så blir det liksom bare Rapunzel i tårnet. Epic to be true, but here I am with you. Jeg trenger en mann for å være liksom helt fullkommen tekst, som litt sånn merkelig i den settingen. Så det fin liten poplåt. Ja. Men live-versjonen så har de også Kiss Cam. Der har de en sånn der, ja, men jeg tror, stagea. Men hvis de gjør noe gøy med den Kiss Cam-greiene i byen. Ikke dra dit med HR-sjefen fra... Men det jo nettopp der man må finne. Ja, men da kan det bli et episk øyeblikk da. Hvis det kan bli too epic to be true, ja. Det det de satser på. Ja. Men jeg sitter og hater meg selv litt, fordi jeg vil jo veldig, veldig gjerne hylle jenteband i Eurovision. Jeg tenker jeg liker mange jenteband. Jeg synes det kan være sånn befriende i det. Jeg synes det kult, fordi uansett hvor vi i 2026, det var en tid hvor det å være rent jenteband var veldig vanskelig. Og derfor så skulle jeg ønske at jeg kunne si masse bra om dette, men allerede liksom, i åpningen så, for meg så begår det liksom dødssynden i musikk, det å ikke spille instrumentene sine. Og så skal jeg ta høyde for at de egentlig gjør det, men de gjør det jo åpenbart ikke her. Jeg blir så sint av jenter som bruker, og menn for den saks skyld, alle som bruker liksom instrumentene som staffasje for å få på seg en eller annen slags rockekred. Så har du tatt en fet gitar rundt halsen mens du danser, liksom, og den svinger foran. Nei! Men Måneskin da? Men de spilte jo!
Nei, de spilte jo Nei, men du så jo at de kunne spille, skjønner du hva jeg mener? Altså, du så at de kunne traktere instrumentet. Så vil jeg ikke være hun som sånn, nei, jenter kan ikke spille gitar, få den bort. Men det jo ikke noe bra her. Nei, bare for å henge meg litt på det du sier, det kan faktisk bli verre, Ingeborg. Fordi, og jeg kan ikke tro at jeg skal si det her, men et av de vondeste øyeblikkene jeg har hatt som publikummer med min kjære Céline Dion, når hun sang en litt rocka låt, og det vondt å snakke om. Men hun gikk altså for å spille gitar på beinet sitt. Sånn som dette. Så det kan bare bli verre. Skal jeg begynne med poeng? Ja, begynn med poeng da. 6 fra meg. Ja, Olav. 5. Ingeborg. 5. Og 5. Ja, samstemt. Jannicke, poeng til Estland. Jeg føler at det blir som å åpne en MP3-spiller fra 2004. Jannicke 12 år skrik bare banger! Mens Jannicke 33 år tenker mer sånn, jeg vil kaste TV-en ut gjennom vinduet. Ja. Det blir 3 poeng. Ja, 3 poeng. Melvin, festet dette seg hos deg? Nei, ikke egentlig. Jeg satt egentlig bare under hele videoen og tenkte på at det her kunne vært min egen mor som kunne vært med i dette. Det var jo bra energi. Du blir på en måte litt glad av å høre den. Det gode vibes, men nei, det var en dårlig sang, mener jeg. Det moderen og noen venninner. Ja. Så nei, det blir 2 poeng. Men Cecilie? Ja, jeg må jo følge etter Elvin. Jeg bare synes det var dritdårlig. Veldig anmasende damer som ja, nei, jeg har jo vært på nachspiel og sett sånne damer før, ja. Jim? Ja, det Følg opp denne, du. Ja, det skal ikke bli lett, men jeg kan jo følge med poengene, fordi jeg også på lik linje med de fleste her. Jeg synes det her blir litt sånn, dette har vi hørt før, og vi har hørt det mye bedre før. Jeg synes ikke de får noe ut av låta. Den god å løpe til, for det har jeg prøvd. Og det skal de få 2 poeng for. Ok. Det blir jo lavt da. 30 poeng sammenlagt til Estland, og en liten applaus før vi skal videre. Og nå skal vi til Hellas, og til en låt som har fått mye oppmerksomhet i år. Og dette jo tilsynelatende et litt sånn artig bidrag med repetisjoner, pelsstøvletter og kattører. Visuelt så leker han også med spillkultur og 90-tallsreferanser, men bak alt det så skjuler det seg et budskap, nemlig en tung kritikk av overforbruk og grådighet. Her Ferto og Hellas. Πρέπει να παίξω, δεν θα πάω. Paso, mi ambición es fuego, nunca fracaso. No hay límite, todo lo arraso. Κυνηγάω τα πάντα μέχρι να τα φτάσω. Θέλω ένα στέμα και ένα θρόνο να κάτσω. Ένα μπλοκ επιταγών και τσεκ σε όλους να γράψω. Φέρε μου ένα ποτό που θέλω να ξεδιψάσω. Φέρ' τα μ' όλα, όλα, πάλι δεν θα χορτάσω. Real estate, φέρτο, σάσιμι του να φέρτο. Χρυσό ρολόγια, lead designer, σου λέω φέρτο. Leather παλτό, φέρτο, και escargot, φέρτο. Rally cars, yo me estás, σου είπα φέρτο. Όσα στερηθήκαμε παλιά, νιώθω πως θα καταφέρω να προσφέρω. Μη μας λείψει κάτι ξανά. Θες με μαμά, αγοράζω να κλείσω κενά. Θα σου πάρω και σένα πολλά, σπίτια, αμάξια και εξοχικά. Βέβαια, αν κερδίσω. Whatever, κατάλαβες. Οπότε φέρτο μου, φέρτο μου, φέρτο, φέρτο μου, φέρτο μου, φέρτο, φέρτο μου, φέρτο μου, φέρτο.
Achilles fra Hellas. Fetto. Går og går. Absolutt. Ja, og du klødde deg litt i huet helt på slutten her. Jeg skjønner Var det symbolsk? Jeg skjønner det ikke. Er det tull? Eller, altså, han mener... Det er dette det er. Ja, det er liksom... Er det forsøk på humor? Er det det? På gresk er det veldig gøy, da. Og det er helt gresk. Det er leken innpakning. Ja. Dette her er noe jeg ikke klarer å bedømme uten å se sceneshowet. Plutselig så er sceneshowet ufattelig gøy. Og den er... Ja, men det er data i bakgrunnen, og han har pelsstøvletter og kattører. Ja, da er det ikke gøy nok. Men hvis han gjør noe litt mer, da, så kan det bli gøy. Og så liker jeg det der den rolige delen midt oppi der. Men han burde liksom lært av cha-cha-cha og kanskje ha den 2 ganger, og så gått over til det maset igjen. For nå er det jo bare mas. Jeg har ærlig talt skrudd av låta sånn 5 ganger før den rolige delen kommer, når jeg har hørt gjennom, for jeg orker ikke. Men ferto betyr jo få det, som han maser. Få det. Og han har jo vokst opp med en generasjon i Hellas som har hatt veldig dårlig økonomi, og prater jo for en generasjon om en oppvekst som ikke fikk alle de tingene som man ønsker seg. Så det er dette overforbruket. Ja. Så tematikken her er jo noe da, et samfunnsproblem. Som en kommentar til et stort samfunnsproblem, så funker jo tittel og også det budskapet hans gjennom videoen. Som låt så skjønner jeg også litt hva han har prøvd. Han har prøvd å lage Kärja sin cha-cha, men med dybde og samfunnskritikk. Men det er jo ikke en bra nok låt. Nei, det blir nok et nei fra meg også. Jeg kommer til å fortsette å overforbruke. Den treffer ikke. Som straff? Som straff så skal jeg fortsette med et voldsomt og uanstendig forbruk. Til de sender noe som er bedre enn dette. Og det skal du også, Magnus. Du skal overforbruke til det kommer bedre. Da får jeg gjøre det, da. Hva tenker du? Apropos overforbruk, jeg fikk veldig følelse at dette er liksom krysning av 2 ting jeg forbinder med stort overforbruk innen musikk. Man ser litt ut som en blanding av bergensk gangsterrapper og Gangnam Style. Litt, det hører jeg folk si ja bak her. Ja, og det er jeg glad for. Men det var jo en låt, den tok jo aldri slutt. Det føltes som jeg satt her i 8,5 minutter. Ja. Extended version. Extended version, Gangnam Style extended version. Du kan gi poeng, Magnus. Nei, det blir nok en 2-er. Ja. Ivar. 2 poeng. Olav. 3. Det er lavt. Ja. Jeg må være ærlig med meg selv om man får litt lyst til å være det blir 1. Ja, jeg orker ikke å forklare det engang. Jannicke, du må plusse på litt her, men hvor mye er det plusse på eventuelt? Altså, jeg liker jo tullelåter, så det her er jo egentlig rett i min gate. Sånn kaos som jeg liker. Men samtidig så synes jeg at han prøver litt for hardt, og han treffer ikke helt. Men jeg gir han også plusspoeng for kattelua, for jeg er veldig glad i katter. Så han får faktisk 8 poeng. Oi, ja. Er det flere som liker katter, Melvin? Ja, jeg har litt sånn mixed feelings med denne sangen her. Ja. Jeg synes det blir litt for dårlig refreng, samtidig som han prøver også å være noe han egentlig ikke når opp til. For eksempel Cha-cha-cha eller Baby Lasagna eller Just Klein. Men for å snakke om det positive da, jeg synes det er veldig fengende. Jeg synes det går fort. Jeg er jo veldig glad når det er rart, og nei, jeg likte det veldig godt. Så jeg har gitt den 10 poeng. Oi! Det er gøy. Er du like positiv, Cecilie? Ja, så det er kanskje noe med sånn dataalder og mas, men jeg synes jo det er lett refreng da. Fare. Og Jim? Ja, nei, jeg synes også jeg liker at det er et tema, men jeg synes bare miksen av låtene blir, altså, det er krasj med det rolige partiet. Og for meg skjærer det seg helt når det kommer inn, og så blir det full party igjen etter det kommer inn. Men det er noe der, og den er jo en av oddsfavorittene, så jeg er veldig spent på å se denne. 7. 7 til slutt der. Og sammenlagt så blir det da 38 poeng til Hellas.
Siste land ut I kveld Bulgaria, som tilbake I konkurransen etter 4 års fravær. Og de stiller med en av sine største artister, Dara, med låta Bangaranga. Ifølge henne selv kan Bangaranga være litt av hvert. Det kan være sol og fint vær, en kul bil, et par skarpe solbriller. Rett og slett den gode energien. Ikke fortelle til han greske. Det har du kjent på det, ikke sant? Den gode energien som alle har I oss selv, det kan være Bangaranga da. Ja. Ikke sant? På låtskriversiden så finner vi også et norsk alibi her, altså Anne Judith Vik fra Trondheim, som har vært med å skrive låta, og her får du resultatet, Bulgaria med Bangaranga. Energisk fra Bulgaria I år, og det mye Bangaranga på deg om dagen? Det mye Bangaranga på meg om dagen, altså. Det barna blir lagt, og det Bangaranga all night long. Ja, for det kan det være. Dette her likte jeg ikke da jeg hørte det første gang, men jeg likte det godt nå. Ja. Også hun har jo ikke skrevet låta, hun har funnet på låta. De har laget sånn låtbingo. Vi har 3 minutter, vi har 8 elementer, og så bare, hva det vi skal putte inn her? Vi putter inn den rytmen, vi putter inn den rytmen, vi putter inn det, masse gøy som bare blir Bangaranga til sammen da. Ja, det jo helt, ikke sant, det jo smått genialt vi lager, altså Bangaranga jo et uttrykk fra før, men som hun velger å fylle med sånn, vi kjenner jo alle på Bangaranga. Vi gjør jo det, jeg kjenner på det selv. Ja, det kan være den kule bilen, eller litt fint vær, eller... Ja. Alt det der kjenner jeg på. Nei, jeg synes det her jo det jeg vil ha I Eurovision da. Jeg har vært inne på at det noen dansere med skinnbukser og gjennomsiktige drakter, og det hun som står og holder på, det noen rare ord jeg ikke helt skjønner. Litt sånn etnisk mixing inn I det. Det trygt. Ja, det flott. Jeg følte jeg kom hjem nå. Ja, og du har jo vært der også, du. I Bulgaria, ja det. Jeg har vært der. Ja. Gjenspeiler noe av det du opplevde der? Gjenspeiler bulgarske kulturen, ja. På alle vis. Ja, Kevin? Dette var deilig. Dette var deilig. Det har vært en litt tung kveld sånn låtmessig. Ja. Men føler jeg har vært litt sånn at man føler man blir litt negativ på låt etter låt, og det jo ikke en så gøy følelse. Nei. Det vondt. Men det var deilig med... Dette jo fengende. Ja. Jeg merker det setter seg ganske fort, og man med, og jeg vet nevøene mine på 6 og 3 kommer til å synes dette moro. Nei, så det var deilig kveldens beste låt for min del. Ja, enig Ingeborg? Ja, altså da jeg var 17 så drømte jeg altså så hardt om å reise til Sunny Beach I Bulgaria, og mamma sa nei. Og da oppi hodet mitt så var det akkurat sånn det var å være jeg skulle ned og ha Bangaranga og blitt frarøva en nydelig uke på Sunny Beach med Bangaranga, men det aldri for sent. Dette her det var så gøy. Altså, dette treffer meg på mange nivåer og steder I kroppen. Og den biten her, når den Bangaranga og den biten kommer inn der, det lett gått opp på dansegulvet da. Klart vi der allerede, tenker jeg. Og det jo gøy som en norsk låtskriver som kom fra Trondheim, som sikkert sa Bangaranga. Det blir litt mer sånn. Jeg god på Bangaranga I Trondheim. Kjempegod på Bangaranga. Ja, så funker. Nå kommer du til å gi en idé til Staysman og Karina Dahl, så var jeg for programmer siden.
Olav, du kan begynne i poeng. Barna mine kommer til å elske det. Kona mi vet jeg ikke liker den, så det blir ikke noe banga-ranga på meg. 10 poeng. 10 poeng. Kevin. 10 for meg også. 10 poeng. Og 10 poeng til. Nei! 40! Jeg greier å legge sammen det. For en avslutning. Jannicke, følger du opp her, eller? Herre her var bangaranga, ja. Bangaranga. Skikkelig catchy, og den bare lever helt gratis i hodet mitt. Elsker den. Den her kommer til å komme inn på spillelista mi, for å si det sånn. Jeg så også for meg Sunny Beach og bangaranga. Eventuelt Golden Sands, der jeg var da jeg var 18 år. Fantastisk. Elsker den. 12. Yes. Melvin, for siste gang i kveld, hva gir du? Ja, jeg liker ikke tanken på at jeg er kanskje den eneste som ikke liker den sangen her. Fordi altså, jeg kan skjønne hvorfor folk liker den. Det er jo fengende, det er bass. Men så må man også stille seg selv spørsmålet, er det bassen du liker, eller er det egentlig sangen? Hvis du fjerner bassen, og du lytter til sangen egentlig, da hører du bare bangaranga liksom uten noe bass. Og det tror ikke jeg at jeg hadde hørt på. Så det blir en 4 for meg. Ja da, men litt ned allikevel. Og så, der har du fått på deg vandrehatten, Cecilie. Jeg er veldig opptatt av gjenbruk og bærekraft. Og så tenkte jeg, skal jeg ta den 5-eren en gang til? Nei, jeg gjør ikke det, vet du, for jeg synes også dette var ganske kult. Og legge på et par-3 kilo her, så jeg kommer på 8. Men det er jo utrolig, altså bangaranga, alle kan jo si det. Bangaranga, bang, altså det er jo veldig fengende, synes jeg. Og jeg vil si at hatten på deg er relativt bangaranga, det også. Her har du selve definisjonen. Jim? Ja, nei, jeg ble jo helt smittet, for vi hadde jo sånn bangaranga-moment her, og det er derfor også hatten bare måtte over. Jeg synes også denne låta her, jeg gir meg positive vibber, man får lyst til å danse, det er den biten der, det er bassen som bare kjører på. Dette er bra. Jeg er bare litt bekymret for det vi ser på scenen, fordi den kjolen er farlig kort, så jeg håper at de jobber litt med det før de skal til Wien. Men det er en 8 poeng. Ja da. Det er bare å bregne opp truse, det. Så går det bra. Og med din 8-er så lander Bulgaria på 72 poeng sammenlagt. Og da har vi vært igjennom alle bidragene på lista vår i kveld, og nå skal vi se hvem som kom best ut av det. Vi kan også se hvem som kom verst ut av det, for helt nederst så ser vi at Estland ligger der med 30 poeng, og så har vi Portugal på 3. plass, Australia på 2. plass, og helt til topps gikk det for Bulgaria! Ja da, gratulerer til Bulgaria, som kommer tilbake til dette. Seier i program 4 av Adresse Wien. Og nå må vi takke for oss. Tusen takk til alle som har vært her og deltatt der, og har sett på hjemme. Og så må dere bli med neste uke også, for da blir det finale. Da skal vi ta for oss de 7 siste bidragene, og ikke minst avsløre hvem som vinner Adresse i år. Så hold av dagen, og takk for at dere så på. Takk til deg også. Ha det bra! I'm the bangara.